Okay, so we start again. Nå, øvelse 4. Så, product A is made from two components B and C. It takes one B and three C's to make a single product. Component B is made from two parts D, component C is made from one part D and two parts E, I guess, because component C cannot be made from two parts C. So use the information together with the data below to answer the following questions. So, first and foremost, som vi sa at MRP basert på bill of material. Så først må vi tegne bill of material slik at vi kan vite hvilken nivå, hvilken produkt starter og så videre. Ok? Så den gang produktet heter A, vi har produkter A. Vi sa at den is made from two components B and C. Okay, so R bygget fra two components B and C. Component is made from three components C, bar and B. B bygget fra en component D. O, C, R, bigoup, component D, N. O, fra, tout, component, et tout. Spørsmål om dere har den utgave av den boka, ikke sant? Ja. Så, hva det skrivet? Det skrivet, component C is made from one part D and two part C? Ja. Ja, ok. Så den mest sannsynlig feil. Okay? Det blir rart at C laget fra C, ikke sant? Så på den jeg endret til two part is instead of two part C. Okay? Så nå vi har laget bill of material. Og en ting som bra, at vi trenger ikke å lagre som tidligere MPS, fordi vi har allerede i boka informasjon. Production quantity and production start date for A is 20 in period 2, 15 in period 4, 30 and so on. Ok? Så det mener at vi har allerede all informasjon. Så vi starter med produkt B. Så vi har et brutto behov. Da har det brutto behov. Vi har ingen mottak ordre. Vi jobber med lot for lot. Lot size, ordre størrelse. Vi har på lager 10. Og vi har en ledetid av en periode. Og ingen mottakt ordre. Så, start. Så, legger i period 10 fortsatt 10. Period 1 fortsatt 1. Der vi har en netto behov av 0. I period 2 vi har derfor en netto behov av 10.
Vimo production, production error MRP et le production error ordre. Vi a en ordre av. Vi jobber opp lot per lot. Det mener at der vi en behov av den. Trenger vi den. Ordre vi den. Ok? På legger vi derfor null. Null behov. Null på lagret. Der vi et behov for 50. Og legger vi 50. Så, nå, litt sting. Så, hvis du sjekker på MRP, du jobber lot per lot. Det mener at du bestil akkurat hva du trenger. Ikke sant? Så, det er veldig enkelt for oss. Vi kan bare skrive den der en periode tidligere. Ok, vi har aldri ingenting på lagret. Og vi starter å produsere en dag etter for å få det. Hvilken slags strategi er det? Husker dere? Vi har snakket om niveau production, higher fire. Husker dere om det? Ja, så vi husker at vi har en etterspørsel, og vi prøver å... Vi har hele tiden den samme produksjon, og vi lagrer når vi overproduserer, og vi selger lagrer litt senere når vi har en stor etterspørsel. Så der det niveau produksjon. Der det litt, det ser ut mye mer, litt som... higher fire, så vi produserer akkurat hva som trengs. Ok? Så vi har nesten ingen lager på hele perioden. Bare på den første fra on lager. Ok? Så det er en veldig enkelt eksempel av MRP. Så vi har gjort det B. Så nå, vi skal gjøre C. Så for å legge en C, vi må multiply, gange per 3, hver ting. Så 60, 150, 90, 120, 150, 120. Da a dit ni ni tout. For product A. So, hvilken information a vi? For product C. Vi start med un lager of une row. Vi are no en lot size of 200, de har ikke lenger lot pilot. Og vi har en lead time of 2 perioder. Ok. Så, vi ser. Første periode, netto behov null, og vi har fortsatt 100 på lager. På andre periode, vi har 100 på lagret, så det står fortsatt på slutten 40, og vi har en netto behov av 10 euro. Der det fortsatt 40, og der vi null for behov. Så her, vi har et netto behov av 110, ikke sant? 150 minus 40 er 110 som netto behov. Så, vi bestiller to dag tidligere. Unnskyld. 200. Ok? Og den, vi skal få den i periode 4. Så vi har et netto behov av 110 mindre 200.
tundrum avi niti foshat. I slutet av perioden på regnare. Där har vi null behov och därför står fortsatt 90 på regnare. På den, vi har alkurat nok på regnare. I den perioden, vi har ett läge, vi har ett därför, som vi har ingenting på regnare. Vi har ett behov av 120. Vi må därför beställa tout période för tout stato producere la bustil tout période för ou via therefore au tipo lager ingen bustiling dar via et behov of soti vimo therefore bustil tout période för. Där. Och vi har på lägre produktion mindre netto 130 0 130 fortsatt. Och där har vi 10 på lägre och 0 behov. Så där har vi beräknat den nivå. Ja, så det är lite kedlig för det är hela tiden samma ting eller regning hela tiden. Men det är idén av slik övelse är att i praktis du ska trycka på en knapp och du ska få den beräknad från data med en gång om 2-3 sekunder. Inte sant? Men är det point att det är mot förstår vad som sker. En datamaskin det är bara en beslutningsstötte. Okay? Det menar att vis du tar ansvar på en produktion eller på en köp av en produkt, det är du som ansvar på den. Det är inte datamaskinen. Så vis det är en fil, eller vis du har lagre en fil ordre, eller vis du har ett problem i datamaskinen, en bug eller så on, det är inte datamaskinen sin fil. Det är du som bestämmer. Så vi måste förstå att nu vi gör per hand eller regningen slik att nu du ska få information tillbaka från datamaskinen. Du kan förstå var det kommer ifrån. Du kan förstå meningen. Okay? Och du kan besluta, du kan ansvar på vad du gör för att du har förstått vad du har gjort. Inte bara klicka på knappen och resultat. Och få se vad som sker. Okej? Så vi gör det på det. Så. På engelska det är trash in, trash out. Okej? Så om du förstår hur det fungerar. Vi har inte en god kontroll på datamaskinen, vi ska bara få väldigt dålig data, väldigt dålig svar. Okej, så nu produkt E, det är enklast. Det är den enklast. Produkt E, vi har ett bruttobehov av 400. I période 5, 400. Et au période 7, 400. Ja. Mer information en product E. Via en latitude of two periodes. Via un node size of 500. Via ingenting pour l'agré. Mais, via mutak ordre en période tout of 500. Une période N, non. Et yep. So. Let's go. So we start therefore
pour toute une période, nulle demande. Sous ich toute une période n, wie ar femunre. Ok, ça va sembler bestilt. I période tout, wie ar forchat unro polaiger ou nul. Da. Det står fortsatt under pålegger på, fordi vi er ingen ordre som er bestemt. Der vi har en behov av 300, så vi må bestille to perioder før en, to. I period 3 må vi bestille 500, så vi har pålegger fortsatt 200, null. Vi har et behov derfor av 200. Vi har en bestiller vi 500 i periode 5. Derfor har vi pålegger 300. Og det er fertig. Da får vi 300. Eller resten. Avspillet. Yes. Da vi beregner produkt Ø. Så, nå, fra produkt E. Så nå vi har brutto behov fra B. Og vi har brutto behov fra C. Ikke sant? Så, fra B. Ja. I period 1 vi har 20. 20. Undro i period 3. 60. 80. Undro og 80. Så da det behov fra period 1. Ja, så da det ordre fra D og fra C. Vi har en ekstra informasjon at vi har ingen mottak ordre for produkt D, ingenting spesial. Men vi har pålegger for å starte. Innhold 20. Så på den første periode har vi ingen nettobehov. Og har vi fortsatt påleggere. På andre periode, vi har et behov av 100, og derfor må vi bestille 300 enda tidligere, og vi har da 200 fortsatt pålegger.
Da vier un euro pour la gueule beau, so vier nul beau, ou visto un euro pour la gueule. Da vier ingen ordre fra BLFC, so de go Da vier et beau for un euro sexti. Tout un euro sexti. Pou. Tout un euro sexti, ya, c'est un euro sexti et beau, ya, recti. So vi mo bestil 3 € en dag feu. O desto fachat pour la gueule 1 € 40. Ar desto bare 60 pour la gueule o vi a nul beu for extra stir. Da vi trengue 1 € 40. O vi ar de forme neude au bestil de 3 € et forieux période on vient d'être for 1 € 60 pour la gueule d'un avis fourchette 60 pour la gueule 0 0 0 d'un avis n beouf of tu hein vie bestil 3 € tout 1 € outil. Yes. So da avi berene den. Ok pour MRP for all. So suppose that the quality manager told you that 120 parts D on hand were damaged in an accident not available for production. What action should you take? So, on se cale preuve. Okay. So product D. Der har vi all information. Ah, det du skrivet. Det blir det for det. Okay. So in der vi får information at den är ikledi. Vad är muljetter? Okej. Så, vad är vårt största problem? Vårt största problem är perioden, den första perioden. Vi har ett behov av 20. Och därför vi måste tjua på första perioden. För se på andra perioden, vi har ett behov av 1 €. För se 1 € tout för se 2 €, men som vi har det bestil 3 €. Det skulle gå grejt för perioden tout. Så vårt största problem är att vi har en mangel av tjua på första perioden. Så det menar att vi må ha en brandslökning lösning för period 1 och vi må skaffa kanske en bestilling till på den dato i period 2 så att vi kan få nog för den perioden. Så vi kan först pröva att skaffa de 20 som manglar där. Eller ou est un repos faut un bustil 3 € ni là d'art chliquet vis, sans vis qu'il faut un niveau of 1 € at Vianoc
Så det en mulighet. Så hvis vi kan ikke skaffe det, så den kommer fra B. Og spørsmålet, hvis du går tilbake på tabelle fra B, om det mulig å få den litt senere og prøve å finne en løsning for de som mangler, få en leverandør, underleverandør og sånn videre for å få de 20. Ok, eller å utsette produksjon av de B og derfor å ha problem med X. Yes? Så da det den spørsmålet. The poor chassing manager, I've just informed you that the supplier for part E was only available to ship 420 of the 500 you scheduled received in week one. What has the potential trouble that mean that you have to deal with? Oh. Produkt E. Der vi produkt E. Og det et, så i første perioden der, i stedet å få 5 €, vi får 480. Det et stor forskjell for oss? Nei. Det veldig enkelt å si. Der vi nok der. På den siden der blir det et nettobehov av 320 VR alt nok der også, så det blir ingen endring på den. Så det er det går greit for det, om det er et problem på den. Så vi skal slike problem, ting som ødelagt, ting som mistet, ting som kan ikke leveres, ting som kommer litt forsinket. Spørsmålet er, det skjer hele tiden i en bedrift. Så hvordan kan vi unngå slike problem? Hvilken tiltak på slike problem? En første, øke lagret. Den sak, hvis du har mer på lager, du kunne solve problemen. Det en ting. Vanligvis øke lager et løsning. Den andre, det å kortere ledetid. Selvfølgelig, der, hvis du har den problem av 20, men du kan produsere nesten samme dag på den item, kan du plutselig vente i periode 2 og har du ikke noe problem lenger. Så hvis du kunne kortere ledetiden for å produsere A, B, kortere produksjon av A fra B, du har løst den problemen. Så en av de enkleste største måter for å løse slike problemer, det å gjøre og kutte ledetiden. Forrige uke, dere skulle kikke på videoen om lean management on just in time. Er det noen som har lest boka om det, eller ikke? Ja. Og om det, vi skal se mye på den delen. På delen at hvordan mindre mest mulig ledetiden. Det en av de viktigste points i just in time. Så du kan få en underleverandør som veldig nær. Så det veldig enkelt. Du et problem i produksjon. Du kan dra ned og spørre din leverandør. Første ting. Så det du som logistikkansvarlig, som logistikksjef, logistikkmanager eller sånn,
En stor del av deres jobb blir å organisere produksjonsstruktur, uansett du er på en servicebedrift eller en vanlig produksjonsfabrikk, blir å organisere ting slik at du er nok reaktiv. Du er mindre reagerer mulig, mens du er mer reaktiv. Du har organisé ting slik at hvis en ulykke skjer, du kan ha un tiltak for det, uansett. Ok? Så det betyr to ting. På den øvelsen, vi satt på spørsmål, se at det skjer ingenting. Så vi må forstå robustness på engelsk av din produksjon. Så uansett du har en ulykke, en ting som har skjedd, på produksjon på spørsmål C, ingenting skjer. Ok, vi skal bare beregne alle tall en gang til, men på produksjon, ingenting skjer. Vi skal bare spørre dem senere og bestille 20 ekstra, men det blir ikke et problème. Men på produksjon C, vi må påpeke svakheter, hvor har vi et problème, hvor er det viktig at ting er på plass i god tid. Var critical point. Så der blir det mye av deres jobb om ledelse, om organisasjon av en production plan. Yes? Og det er bare en verktøy for å hjelpe dere å finne ut hvor er svakheter, hvor er trøbbel. Ok, så vi er ferdig litt tidligere, men har dere litt mer spørsmål? Nei? Er det ting som er fortsatt uklart? Nei.